Hei og velkommen til MQuad. Jeg fikk så sykt lyst til å programmere igjen, så jeg har hatt en liten pause. Og det jeg har tenkt på å prøve å få til nå er å programmere en kabal. Kabalen Golf. Så for de som ikke har sett den før, så er den sånn som dette her. Jeg fant en sånn nettside som heter golfsolitaire.net. Man starter med å legge et kort. Og så kan man gå opp eller ned. Så da fikk jeg 12. Så da kan jeg gå enten, trykke på enten knekt eller konge. Kan ikke trykke på 3, for den er ikke i nærheten, så man kan gå opp eller ned. Noen kabaler er sånn at du ikke kan gå til S, men det kunne jeg her, ser jeg. Så nå gikk jeg fra liksom 13 til 1, og da stoppet det. Så da hadde det kanskje vært bedre å gå en annen vei da. Eller kanskje ikke. Kanskje gått her, ikke sant? Så man har ikke så mange muligheter. Det er en ganske kjapp kabal. Ofte så bruker man ikke mer enn ett minutt på å prøve å løse den. Jeg har lagt den en del ganger. Så jeg har lyst til å prøve å lage den. Tror egentlig ikke det er så mye jobb å programmere. Men jeg fikk plutselig lyst til å prøve det da. Det som er utfordringen her er jo egentlig da å få til implementere en kortstokk. Da tenker jeg at en kortstokk er på en måte en array med kortobjekter. Og hvert kort er da, eller hvert objekt er da liksom, har da en suit, altså en farge, altså hjerte, kløver, ruter, spar, og så tallverdiene 1-13. I dette spillet her så trenger man egentlig bare verdien da. Fordi du bryr deg egentlig ikke om at det er spar og kløver og sånn. Men det kan være greit å legge det inn sånn at vi kanskje har det til en annen gang. Yeah. Skal vi prøve å finne en kortstokk? Så jeg har ikke lyst til å drive og tegne inn disse kortene selv. Kunne jo prøvd å lage det, men det får bli en annen gang. Så skal vi se. Deck of cards images. Zip. Se her, vet du. Se her får vi masse greier. Free. Pro. 7 best images. Her har vi noen. Den her var fin. Går det an å gjøre det her da? Download from. Save. Ok. Save. Det gikk ikke an. Skal vi se. Kanskje ha free. Source forge. Den så fin ut. Går det ikke an å laste ned den da? Download. Alle dager da. Så vanskelig det skal være. Victor Playgars. Er det her? Save file. Ok. Her var den. Og så pakker vi den opp. Og her var det masse greier. Bordered. SVG. Så jeg må bruke. Oi, se her da. Ja. Men det ser i hvert fall ut som den er. Men SVG, kan jeg legge det inn i JavaScript da? For det jeg har lyst til er å ha en mappe her med alle bildene som jeg importerer. Og så må jeg få lagt hvert kort må ha sitt eget bilde. Så, ikke sant? Jeg må ha en egen klasse som heter kort. Og når jeg lager et kort, så skal den ha, den skal ha en farge og et tall, verdi. Så det kan jeg kanskje lage her, at jeg bare skriver, det kommer en verdi inn, og farge inn. Og så skal den også ha et bilde. Og det må jeg da lage sånn at den henter det ut fra disse to. Så det blir en liten funksjon jeg må skrive som henter det på riktig måte. Nå ble de filnavnene her veldig sånn Diamond, Heart, 1, 2, 3. Det kan hende det funker, altså. Så vi kan jo teste en ting først. Hvis jeg bare kopierer den, kan jeg bare legge den inn her? Paste? Ja, nei. Osh, hva gjør du nå da? Sånn. Nå har jeg Spade 6. Så kan jeg nå ta import, hva heter det? References, så image, load image. Så i en preload så loader vi. Det var litt jobb det her, husker jeg. Så
Skal vi se, så vi kaller den for image, load image, og så er det ikke assets. Den heter bare spade 6 SVG. Og så bare har vi et globalt navn for den imagen så langt. Og så tar vi create canvas. 800x600 piksler. Og så har vi, så tegner vi da image. Skal vi se, image. Så vi bare gjør sånn, img. Så skal vi tegne den img. Og vi skal tegne den i 100-100 ish. Nå kommer vi til problemet her igjen. Så hvis jeg skriver golf, der kom den. Så det funket helt fint. Det funket veldig fint. Greia var at jeg egentlig hadde lyst til å ha ramme. Men det er kanskje en ramme på nå. Fordi hvis jeg nå tegner en annen bakgrunn enn hvit, for eksempel svart, så ser vi at den ble egentlig veldig fin den. Flott! Det er en god start. Det var en veldig god start. Da tar vi og sletter en spade 6. Så sletter vi alt dette her. Det var en god test. Så det jeg må gjøre nå er å loade inn alle kortene. Så her hadde vi da, det var den her jeg brukte. One per file. Det lå ganske mye inni her. Det var en i bordered, printable, happy faces. Ok, close all. Det var ikke happy faces vi skulle ha. Standard bordered, det var den her. Så hvis jeg nå kopierer den, og så legger jeg den inn i, her har vi mappa vår. Så kan vi bare kalle den for cards. Så her har vi alle filnavnene da. Så nå nå gjelder det å loade det inn. Og det jeg tror jeg gjør nå, det er å bare fikse de filnavnene så ikke det står Queen, King og Jack. Fordi det blir lettere for meg å loade de inn når de heter det samme. Nå er det Cloud. Nei, nå er det farge, club, bindestrek og så verdien. Kunne jeg ha lagt til Jack og sånn, men jeg tenker at det er like greit å bare, det går ganske kjapt. Så da gjør jeg det veldig fort, at dere trenger å få med dere alt det. Ok, så i preload, så må vi finne på noe lurt da. Vi må gå gjennom fra 0 til 0, 1, 2, 3. Da skal vi gå gjennom club, diamond, spades og hearts. Og for hver av de så skal jeg gå gjennom 1 til 13. Og så skal vi lage en filnavn. Åh, så skal vi gjøre det her da. Dette var kanskje litt vanskeligere enn jeg trodde. Fordi jeg vil jo at den skal loade inn alle kortene og gi dem en variabel navn, et variabel navn. Eller skal jeg bare legge dem etter hverandre inn i en Kanskje jeg skal gjøre dette her mens jeg lager kort. Nå var det mye å tenke på en gang her. Så hvis jeg bare sier at i går fra 0 til 3, så er det på en måte, når i er 0, så blir det club, og når den er, sorry, jeg så plutselig musepekeren manglet. Så la oss si at jeg lager meg en path. Path, det vil si hvor fila ligger hen. Så husk det at jeg skrev i sted create image. Ikke det jeg hadde, det var det jeg gjorde i sted. Create image. Og inni her, nei, load image var det. Load image. Og inni her så var det da en fnutt. Og så skal det da være inni, så skal det da hente cards. Og så skal vi da ha sånn. Og så skal vi ha for eksempel club 4. Det er sånn den skal se ut. Assets, og så, ja, og så SVG da. Så da skal jeg både ha et variabelnavn, kanskje jeg bare putter det inn i todimensional array eller noe sånt. Merker at jeg bare hoppet rett inn uten å ha tenkt så mye på forhånd, men det er kanskje det som er litt morsomt da. La oss lage en switch statement for i. Og hvis i er 0, da skal vi ha at det er club. Da skal det være club. Så la oss kalle let
shoot, altså farge. Det blir sånn blanding av norsk og engelsk her. Farge er, blir da tom. Da skal farge, når den er null, så skal farge være lik club. Og sånn gjør vi da for alle nedover. 1, 2, 3. Så club, diamond, heart, spade. Club, diamond, heart, spade. Feil. Error. 001. Bare finne den vel starten. Sikkert 1000. Men nok til å ha 1000 feilkoder her. 000. Så da går den gjennom de fire. Men for hver av de fire så skal jeg også ha et tell. Og det tellet, det blir jo da, da må jeg gå gjennom her da. Da lager vi en ny sånn forløkke. Den går her. 4, 0, og det er mindre enn 13. Kanskje vi rett og slett skal bare ta den fra 1 til og med 13. Så kan vi bare bruke den jobben som den er. Bare konvertere den til tekst da. Så nå skal jeg da få ut verdiene 1, 2, 3, 4, opp til 13. Jeg vil jo gjerne bruke Firefox, så da trenger jeg ikke disse her. Så jeg går inn her. Ja, nå kan jeg jo ikke loade noe som helst da, men det er greit. Så går vi inn på Web Developer, Web Console. Så la oss teste litt her nå. Så hvis jeg skriver nå, let A være lik 5, og så skal jeg få A, B til å være en string. Da lurer jeg på om det går an å bare skrive sånn. Ja. At jeg på en måte sier en, det er sånn juks, holdt jeg på å si. Det er sånn konverteringstriks. Så nå ser vi at den, ja, altså jeg kunne tatt pluss A. Så ser dere at C gjorde, altså C er nå strengen 5, mens A var tallet, eller integeren 5. Så konverterte jeg den om til til string. Hvis jeg skriver nå verdi er lik pluss j, da tror jeg vi egentlig er ganske good, altså. Fordi det vi får da, da kan jeg si farge, bindestrek, og så verdi. Så jeg kan slå sammen denne her og denne her til å lage filnavnet. Og så skal det bli det her til slutt. Og så loader jeg den. Og så kanskje jeg bare setter den inn i en todimensional array. Jeg tror egentlig det var greit. Så todimensional array er da sånn tallpar, hvor jeg sier for eksempel at det første, på første plass så har du club, andre så er det diamond, og så videre, spade, og det er heart og spade. Så da går jeg gjennom alle disse, og så skriver vi da let path, den skal da være lik path, altså det på norsk da, filnavn. Den skal da ligge inne i cards, og så skal vi ha med, hadde jeg den feil vei i sted? Jeg husker aldri hvilken vei det er foroverstrek. Sånn, cards. Så kommer filnavnet. Så da skal jeg ta pluss, og så blir det da farge, pluss bindestrek, pluss verdi, pluss .svg. Og så kan vi faktisk bare print filnavn nå. Nå skal vi se. Skjedde nå. Loading your image. Har du prøvd å la... Du skal ikke loade noen image nå. Nå save først. Keyword break. På sketch 9. 29. Nei. Må jeg ha sånn. For loop condition på 15. Her mangler vi den
Da mangler vi en semikolon. Ja, i pluss pluss. Nei, jod pluss pluss. At jod skal øke med 1. Prøv igjen. Her kommer det ut. Så det her tror jeg gir oss alle filene vi vil ha. Så hvis vi har en verdi som heter, eller en variabel, en array, som er tom, og som heter kortbilder. Og så sier jeg til slutt her, i stedet for å printe, så sier jeg kortbilder i j er lik load image filnavn. Ok. Klikker den nå, eller? Ja. Klikker den veldig. Kortbilder i is undefined. Kanskje mer sånn. Alt er litt sånn gjette seg fram til ting, ass. Kan jeg bare gjøre sånn her? Det gikk ikke. Synes vi var så lure. Det er ikke sånn syntaks. Glem det ikke. Hva skjedde nå? Kjører jeg nå, eller? Ja. Så la oss se på den der kortbilder, da. Ja. Så hvis jeg går inn her og skriver console.table kortbilder. Ja, nå vet jeg ikke helt hvordan, fordi det jeg har gjort er å bare loade bildet inn dit. Ja, så hvis jeg nå i her prøver å skrive image kortbilder, og så skriver jeg nå i, altså 0, 0, og så skriver jeg hvor han skal være. Så da henter han på en måte bilder fra kortbilder, og skal tegne de 100-100. Det gikk ikke. Image is undefined. Det jeg tror i hvert fall at den fant disse her, filnavngreiene våre, det tror jeg funket. Mm. Men jeg er litt usikker på om jeg har gjort det her riktig, ass. Så hvis jeg nå skriver bare ar er lik tom, og så sier jeg ar 0 0 er lik 1 print ar. Da er det en array. Ja. Men hva med, kan jeg skrive liksom ar 4 5. Åja, what? Da sier han at den har lengde 6. Men det er jo egentlig bare to tall her. Ok, men det ser jo ut som det går an å bare skrive, sette det lik sånn som jeg gjør da. Tror jeg må gå og legge meg, ass. Det ble plutselig sent. Kommer straks tilbake igjen til dette her. Kan hende at det er dumt å ha alle bildene inne i en double array, når jeg likevel skal ha alle kortene inne i en double array. Kanskje jeg bare skal lage dem i en gang. At jeg bare, når jeg lager objektet, at jeg lager objektene i preload. Sånn at når jeg setter inn her, så setter jeg da inn filnavn også. Og så skriver jeg at this.bilde er lik load image. Ja. Filnavn. Tror det er greia, ass. Fordi da kan jeg si her, i stedet for å holde på med å legge det inn i en sånn kortbildegreie, så kan jeg nå lage et nytt objekt her, som heter... Nei, jeg må putte det kortet inn et sted, da. Så... Kanskje bare kalle det for kortstokk, da. Kortstokk. Og kortstokken. Lett. K var lik. Ny kort. Det var kort jeg kalte det. Ja. Nytt kort. Og da skal han sende inn farge. Den skal sende inn verdi. Og da er det ikke verdi. For den er i sånn. Kanskje den bare rett og slett skal lagres som et tall. Ja. Så da tror jeg vi henter heller inn jodden. For det er den som... Den er et tall, ikke sant? Og så filnavn.
Og så setter vi bare kortstokk.push på. Da bare setter jeg inn den koden. Så la oss bare kjøre den og så se. Kortbilder is not defined. Ja, det var den her da. Bare fjerne den nå. Mm-hmm. Det ser jo bra ut. Så la oss se på kortstokk. Den er 52 kort. Klubb. Farge 1. Nei, nå har jeg byttet den på hva som er var. Det var ok, farge først. Sånn. Det kan vi ikke ha noe av. Sånn. Der har vi den, og hver av de har hvert sitt bilde. Så hvis jeg nå, inne i draw, skriver let image være lik kortstokk det første kortet sin bilde, og så skal jeg tegne det bildet der i 100-100. Bede! Da har det seg. Ok. Nå har jeg like før jeg holdt på å gi opp, og så ordnet det seg med en gang. Best å prøve å gi opp litt. Da kommer ideene. For dumt å gi opp, vet du. Ok, det blir første runde. Vi klarte å lage en kortstokk. Så da gjenstår det å stokke den, og liksom si noe om størrelsen. Si noe om hvor den skal stå. Vi skal legge det i disse bunkene. Og så tror jeg også at vi må lage en sånn, kall det hitbox. Hvor du kan trykke på den, så maskinen skjønner hvor du trykker den. Og sånne ting da. Tror det blir bra. Vi snakkes i neste video. Ha det bra.